Velkommen. Vi skal i denne filmen se på fundamentalsetningen i matematisk analyse. Og det er nok ikke noe overdrivelse å si at denne her er helt sentral og veldig viktig brikke av matematikken, i hvert fall den matematikken som vi kaller for calculus. Det vi kan si er at vi lar f være en kontinuerlig funksjon. Med kontinuerlig funksjon så mener vi at den er på en måte heltrukket, altså det er ikke noen bruddpunkter eller noe sånt, det er en kontinuerlig linje. La f være en kontinuerlig funksjon på intervallet. Og da bruker vi bare intervallet fra og med A og til og med B. Og det betyr da to grenser her, for eksempel her og her. Det er da intervallet A og B. Så sier vi videre at vi lar store F derivert, den sier vi er funksjonsuttrykket. Det husker vi kanskje fra tidligere, når vi så på den antideriverte, så brukte vi denne store f-en i definisjonen der så. Men store f-derivert, det er altså f av x. For alle x i intervallet fra med A til og med B. Og det vi kan si da, nå kommer selve fundamentalsetningen. Det vi har da, det er at da er det bestemte integralet fra A til B av f av x dx, det er store f av x, da bruker man slike firkantparenteser, for grensene da a til b, og det er store f av b minus store f av a. Dette her er fundamentalsetningen i matematisk analyse, og den henger nøye sammen med det å kunne beregne et areal under en funksjon.